Det var viktig. Det var viktig, så det kjempefokus der, og jeg dagsarbeid, det kjenner. Jeg har ikke vært på tur hvis du ikke har oppdatert i sosiale medier, altså. Snap, altså. Har det skjedd at du har vært på tur at du aldri har havnet på sosiale medier, så den turen ikke gjelder? Turen gjelder? Jeg kan ikke oppdatere alt på sosiale medier, da har den ikke vært an, da. Det oppdaterer. Hvis det var i helg, så kan jeg ha kanskje 3 turer, da kan jeg sette på en statusoppdatering, da. Definitivt. Aldri en tur uten rosa. Men kan du respektere at andre går turen i andre farger enn rosa? Ja, ja. Det er det beste. Ingen skal ta fra meg rosa. Kan noen ta fra det humøret, da? Begynner du å bli sulten nå? Ja. Ja, men hva som skjer når du på tur og blir sulten? Blir du kjempeglad, da? Jeg blir stille. Ja, sånn som det nå? Ja. Du blir like sur og stille som det nå? Ja. Så nå opplever vi det på det aller, aller sureste. Aller verste. Ja. Du jævlig å ha med å gjøre når du sånn der. Ja, vi har bare egentlig en liten sånn sving rundt her. Så vi der vi skal lunsje. Yes. Ja, hva lager du knekkebrød av? Korn og mjøl. Ja, hva? Korn? Sesamfrø, linfrø, solsikkerkjenga, solsikkerkjenga. Vatten, salt, litt mjøl. Snø det her. Jeg elsker snø. Ja. Ikke hardt. Nei! 12.45, 12.50. Nå går den helt spinn her. Vi kan løpe med 2 meter i forskjellig. Altså. Ja. Men knekkebrødet er ikke Vasa fra Rema 1000. Nei. Det er laget på Ista. Tå Veronica. Egen oppskrift. Hemmelig? Ja. Nei, jeg fortalte henne til i sted. Ja. Beviset på at det er lurt å ha med så ordentlige klær? Definitivt. Det var lurt å ha med seg allværsjakke, faktisk. Og nå begynner det å hagle. For 2 minutter siden. Nå satt vi og koste oss med te og vatten og sjokolade, og nå... Snøvær i Romsdalen. Men det er den byen som kommer, det er den du så borte her i sted. Som du bekymret for driv over oss, og jeg sa nei da. Kjem ikke hit. Jeg sa jo da. Hvem fikk rett?